Med i dette rommet er nominert til humorprisen for morsomast på nett. Jeg har med meg Randi fra Randi Lioden sin Instagram og Javad fra Utlending Memes. Tror du at du vinner? Nei, ikke deltatt. Jeg tror ikke jeg vinner. Nei. Jeg tror ikke jeg vinner. Du er jo nominert for andre gang på rad, men siden du er dama så vinner du mest sannsynlig ikke da. Men de ser nok poenget med at jeg vinner for at Siri Bonde Tusvik ikke skriver noen kronikker, for det orker ikke denne gangen. Ja, ja, ja. Så er derfor du er så nominert. Godt sånn at ikke Jørnes klikker podcasten sin. Når startet du? Det jeg holder på med nå? Ja. I april. April, ja. Mm, og du har holdt på lenge. Holdt på. Veldig lenge. Og du er dame. Ok, så vi skal ha en konkurranse. Dere sier at dere er morsomast på nett. Hei, hei, hei. Jeg har ikke sagt det. Vi har aldri sagt det. Så dette blir en konkurranse. Jeg har samlet mine favoritt-memes, og jeg vil at dere skal gi captions til det memes også. Så du skal lage memes på kommando for deg? Helt riktig. Ok. Den som får meg til å le, den får poeng. Ja. Jeg skal bare høre med de 7 jødiske tekstforfatterne som skriver memesene mine. Så bare høre om de kan levere på kort varsel. Kan jeg ringe noen homies for innspo? Nopes. Ikke Kamal? Ikke Kamal. Mufta. Ikke Mufta. Hassan? Ikke Hassan. I hvert fall ikke. Veldig stor klokka. Representerer utlending memes. Feit klokke. Ja, tar sånn. For hvem da? For mora di. Ok! Dette, folkens, er favorittmemen min. Gasping Pikachu. Mm. Dere er ikke like gira som meg, men... Nei, bare hun snakker akkurat dritt om moren min, ass. Me and the boys. Jeg ler allerede, sant? Så det er, dette er ikke en så vanskelig lek som dere kanskje tror. Nei. Slipper kanskje å skrive, da. Bare vis bildene. Ja. Det er nydelig. En av mine og favoritter. Her er meg, etter jeg tok spraytan. Så det er bare hvit og brun? Er det liksom... Helt riktig. Ja. Det var siste! Det var ikke mange i det hele tatt. Ja. På 15 minutter. Intet på 15 minutter. Ikke undervurdere dere selv. Jeg ler av alt. Okay. Jeg får poeng for det, så jeg er fornøyd uansett. Klar, ferdig, gå! Ja, stikker og tar med en liten kvil. Har du tenkt på hvor dumt det er? Det er 5 minutter igjen. Hvor du vinner, du? Nå? Mm. Nei, jeg tror ikke det. Hvordan går det? Åh! Hvordan synes dere det har gått? Elendig, vil jeg si. De templates er de jeg holder meg unna, for jeg synes de er veldig... Altså, jeg vet ikke, har liksom ikke noe, de sier ikke noe. Aldri jobbet med noen av de templatesene. Nå er vi kjipe, ass, beklager. Nei, sorry. Nei, jeg har ikke tenkt på det. Nå er vi jævlig kjipe. Jeg trenger ikke å ha nattesøvn. Da har vi koblet den opp. Jeg er klar. Ja, var det dine bilder først, og så er det Randis sine. Gutter som sitter og ser på at vi lager memes og kommando som slaver. De folk er dere, som jeg har sagt. Her må jeg si poeng til Randi. Jeg liker når du tar inn meg. Det er godt, det er veldig lurt. Jeg liker det, det er aktuelt. Det skjedde noe nettopp. Ok, Java får poeng her. Alle memesene mine handler om akkurat det der, bare så jeg sier fra. Randi Lioden, jeg stjal en kamera fra mor. Du er en svarting. Meg. Du velger å samme vits på nytt. Risikabelt, men... Hold meg til det. Når du ikke skjønner hvorfor Martha Leivestad ler dette meme. Randi, poeng til deg. Herregud. Meg da, jeg kom inn i resepsjonen på NRK for å lage memes. Akkurat sånn jeg så ut. Hvis prinsesse Ragnhild hadde blitt kastet til monsterbedrift. Men jeg var det vinner her. Nei. Jo, noen gang. Det er personlig. Da liker jeg det. Utlending Memes eksisterer hvite folk i NRK. Det er sant. Jeg koser meg. Man ser en svart mann som ikke kan se. Man tror det er automatisk Stevie Wonder. Sorry, men jeg var det vinner. Det var knallgodt. Da Jonas kom bort livredd for å hilse på meg. Han kom jo jævla sånn der, Halla. Jeg våkner i senga.
anstreng at jeg måtte vann til jorda. Det har skjedd. Nei, det har ikke det. Jo. Med pappaen min. Det er derfor jeg kom så sent i dag. Randi, det er poeng til deg. Yay! Det er poeng til deg. Jeg og Randi, mid-fight på 4 timer etter dette opplegget her. Det er sånn det blir på fredag. Det er sånn det blir på fredag. Skal du også ha på deg den drakta? Det visste jeg ikke. Brødren, du funker ikke hver Halloween. Wow. Men jeg var for poeng her. Jeg, igjen. Skal du lese opp inn? Jeg leste jo Brødren Fungine hver Halloween. Nei, jeg var min. Jenter, Randi snakker dritt om moren min. What the fuck? Den er jeg ikke så stolt over. Det er det dårligste jeg noensinne lager. Det var gøy. Det var gøy. Randi, poenget går til deg. Dette er gøy, og Trude Drevland. Kom på fredag. Kom til å se denne videoen. Hun ser alle videoene våre. Ja, det er bra. Hei, jeg heter Martha. Velkommen til 4. etasje. I dag skal vi snakke om fenomenet memes. Kan du lese den? Nei, du må lese den, du. Faen. Yo, mamma dreller. Drallere. Drallere. Velkommen til 4. etasje. Vi skal snakke om memes av da. Helt ærlig, voilà. Kom deg på den tastaturen. Jeg skal le den skiten marokk. Jeg skal le din skittende marokk. Vi skal få deg til å le. Ja. Ah. Men jeg klarer ikke å le fordi jeg er så skuffet meg ikke. Det er helt lov. Men jeg liker det godt også. Men du ler veldig. Jeg tror jeg skjønner hvem som får poeng. Ja, du får poeng. Sorry. Men ja, den var veldig gøy. Jeg har ikke peiling på hvordan poengsummen er her. Kjærlig. Du vinner for det er utdanning. Ja, du vinner for det er dame. Ja, sant. Begge vinner. Wee! Det er en vinner her. Og vinneren er... Randi! Åh, herregud. Det blir ikke kronikk. Men det er jo ikke denne konkurransen som teller. Det er jo på fredag. Så det er jo da vi får vite hvem av oss som faktisk vinner. 4. etasje er på Reddit, så har du en gøy meme du har lyst til å dele med oss. Så gjerne gjør det. Og kanskje dere vinner merch på livestreamene våre, som er 16:30 på torsdager. Hva slags merch? 4. etasje merch. Vil du ha? Kan jeg få også? Ja, Sef. Ja, faen, jeg. Litt. Herregud, dritnice. Ok, snakkes!